Hei folkens, velkommen til Blues Man Cave og mine fiskeflur, men dag ikke blues, for jeg har med Ole Martin, og da det hestrock. Det country. Det country. Det greit med litt avbrekk, ikke det? Jo, og det det I min øretflur også, og jeg har tenkt lenge nå at Mas Bole, vi fisker mye sammen, at vi vil få filma magneten hans. Jeg husker for en 3-4 år siden, når jeg traff Ole første gangen, og jeg lagde artikel på han, så viste meg litt av rar flue som han kalte magneten. Han brukte den aldri. Nei, bare lå der. Han bare lå der, for det går jo I vaskebjørn 70-80% av tiden, men ja, magneten er giftig. Så jeg sa til Ole at vi må få bindt den der magneten. Nå som Eivind har jo hype-up denne flue ganske mye, og det jo en veldig god fiskeflue. Så Ole, tanken bak magneten var det? Magneten jo en liten kutlingflue, enkelt og greit. Så I mitt huet så det jo ikke noe spesielt, men... Nei. Men folk sier at jeg må slutte å være så ydmyk og den biten der. Men for meg så det en vanlig kutlingflue. Men jeg har lagd den for å få så transparent som mulig. Og så liker jeg den å ha den I litt liten størrelse. Ja. For jeg går jo generelt med små fluer ute I fjorden og... Det litt om materialvalget, da. Nå har vi lagt klar materialene her, og så hva du har tenkt. Ja, det jo så enkelt. Det små krukker. Det jo tierkrukker. Der. Vi ser du også. Du lærer litt. Du bruker jo tier for deg, vet du. Det jo gigafluer. Det jo fiskeval, det. Ja, ja. Og så jo da UV hot dubbing. Enkelt og greit. Så det UV tan. Dette materialer som fås I alt av sjappen. Det foretak jo overalt. Og så det jo selvfølgelig UV-bindetråd. Hvem merker det der? Det her vel... Vevius? Jep. Ja. Otter. Så må du selvfølgelig ha øynene. Det jo viktig. Og så det jo sunker, ja. Da kan du jo lage den med flere varianter. Jeg liker å binde den med motsatt. Altså oransje yttre del, og så tan indre del. Men den blir knallfin med den typen her også. Den her heter, det har du peilen på, tenker jeg. Nei, dette skjøret utstyr, jeg kan ikke dette, jeg vet. Og så det lim og lakk. Enkelt og grei. Så. Og Ole litt sånn meg når vi binder. Det skal være morobinde fluer, men det skal gå ganske fort og gærlig. Selv om jeg perfeksjonerer noen ganger, så Ole litt mer kjapp I labbene der, så gjør noe veldig morsomt. Han binder motsatt vei. Ja, og så jeg ikke noe bindeteknisk god til å binde fluer. Nei. Jeg har bindt fluer så lenge jeg kan huske, men det blir bare lappet sammen. Og det viktigste for meg at de fisker godt og at de holder. Hvordan fisker du magneten? Nei, det blir som alle andre fluer. Du må variere mye. Men det jo en liten flue, det en kutling-variant. Så det blir jo sånne små, raske. Litt loppefiske? Ja, også at du får litt daletid inne ved tanga og inne ved marbakkekantene. Mm. Det jo der den laget til. For tankegangen min jo når de store ørretene først kommer inn. Vi har jo de store byttedyra ute på dypet og lenger ut. Ja. Når de kommer inn på grunt vann, inntil kantene, så det for å ta litt andre typer byttedyr. Altså små fluer. Da. Og stor ørret har også små fluer, bare så det sagt. Ja, det en grunn for at jeg går med så mye små fluer. Og jeg jakter de store ørretene hele tiden. Det det som målet mitt. Det litt moro å se på nett om da, nå det florerer jo av varianter av magneten. Ja, men sånn det med alle typer fluer som kommer. Det kommer mange varianter som de blir endret litt på, så det jo helt normalt. Men magneten for meg en flue som jeg alltid har med I boksen, som kommer fram særlig når det litt vrient fiske. Du vet at det der, men det ikke vil bite ordentlig. Da det en liten magnet for meg. Glimrende valg. Ja, men det blir spennende å se. Nå skal dere da få se hvordan han skal bindes og hvordan han skal være. Så det ikke noe tvil om det. Og så skal vi teste den I morgen, for vi skal på en liten hemmelig plass I morgen, som det litt stille, og det svømmer noen fine rundt innom steinene. Så nå tar vi rett og slett og kliner til gang med film. Men nå det da Ole. Da ses dere snart. Supert. Gleder meg. Da får vi prøve oss på magneten da. Her den jo I våt utgave. Tar vi bort den. På med en 10-krok der. Og så liker jeg å legge et lite lag bare med lim.
Så vidt det her ble det litt mye. Det fikser vi med å gjøre litt sånn. Det liker jeg å legge da, på her. Så legger jeg da bindetråden litt i bakkant der. Tilbake igjen til krokspiss. Så det gjør jeg. Så skal vi fram med sunkeren. Da skal vi ha halepartiet. Da skal det være litt lang del på første delen her. Klipper vi av cirka der. Så begynner vi på cirka der. Der har vi en. Går vi bakover. Stopper der. Nydelig, nydelig, nydelig. Sånn. Så må vi kleppe litt til igjen. Den skal jo være kortere, så da gjør ikke noe at den ikke kleppes helt ned. Den legger vi litt, cirka der. Litt kortere. Den dekker der. Sånn. Der har vi en. Binder stramt bakover. Tar en runde rundt. Underkant. Og så sitter jeg her. Veldig bra. Og så kommer jo øynene da. Som jeg har da etter Magnus Riksjord. Det er jo de skakke øynene som er på spekkøtlingen som han binder. Tankegangen der har jeg jo alltid vært enig med han. Og holdt meg til det. Om det har noe å si, det vet jeg ikke, men jeg liker å holde på den. Og så binder på øynene, så er det litt viktig, så ikke det her løsner opp. Gjør jeg ordentlig. Sånn. Går helt tilbake igjen. Helt tilbake til halen. Der. Dra litt ned. Og så er det på med dubbingen. UV-hotten. Det er jo det som stikker imellom når du ser på flua da. Når du får det der blodaktige inni. Det er bloody. Bloody, bloody. Da kan du bruke dubbingløkke. Det er mange som gjør. Jeg er jo ikke en bindeteknisk god fluebinder. Så jeg bare trykker det på. Får en flue jeg vil. Så lenge det er holdbart. Jeg får den sånn som jeg vil ha den. Så er det viktigste for meg. Sånn. Legger jeg par turen helt bakre del her. Før jeg går fremover. Der har vi den der. Sånn. Børste litt grann i bakkant her. Perfekto. Og så skal vi frem med dubbing UV-10. Takk så veldig mye av den. Suderi. Oi, sånn. Oi, sånn, oi, sånn. Der har vi en. Og så snurrer jeg da selvfølgelig bakover mot halvpartiet. Og stopper cirka der. Så skal vi ha den samme runda tilbake igjen. Sånn, der. Skal vi ha litt mer dubbing. Regner og hører det regner ordentlig ute. Da er det deilig å sitte inn og binde. Hører det treffer utenfor her. Sånn. Drar vi den helt nedpå. Tar vi den videre fremover. Der. Og så tar vi den rundt øynene her nå, imellom. Et par tørn. Kan ta et til. Før vi tar den rundt i forkant.
Der. Og så klipper vi. Der har vi den der. Det vi gjør nå at vi drar ut noen fiber av UV-tann-dubbinga. Og så drar vi de fra hverandre og legger de oppå. På den måten der. Der. Legger vi den cirka der. Og så inte et par tørn. Og så skal vi dra det her fordelt bakover. Akkurat sånn det der. Strammer vi litt. Der. Og så har vi en. Nå vet du. Så enkelt er det. Henger det noen tråder vi kan fjerne etterpå. Da tar vi jo her. Og det her er så gøy. Det er så moro. Så tar vi bare sånn. Der har vi den. Og så skal vi børste kroppen litt. Godt på sidene her. Oppå. Og så er magneten om et øyeblikk klar til å lakere oss ut i fjorden og fange litt øring.